Hei hei kjære venner, her vi igjen. På Eda Supermarked det virkelig kjør om dagen. Og det ikke så rart, for nå tilbyr vi nemlig vårt flotte forekålkjøtt til kun 49,90 per kilo. Ja, du hørte riktig. 49,90 per kilo, og vi har alt du kan tenke deg årets lam, og mye, mye mer. Så det ingenting å vente med, folkens. Legg turen til Eda Supermarked. Det vil lønne seg. Jeg vil komme til Eda Supermarked.